Han er langrennssirkusets største stjerne og har latt Skiforbundet vente på svar. I dag ble det endelig klart. Petter Northug bryter med det norske landslaget. Jeg har vært mange år på lag og trivdes veldig med det. Og ønsker å gå litt nye veier og prøve noe nytt. Og motivasjonen brenner veldig for det. Og da er det viktig for meg å hele tiden finne ny motivasjon. Det har hele tiden vært en viktig del her når man er toppidrettsutøver på høyt nivå. Det tror jeg skal klare nå, og da er så klart det som ligger til grunn. Northug skal nå forberede seg til OL i Sotsji på egen hånd, med hjelp fra private aktører. Dermed mister han både økonomisk støtte og Skiforbundets støtteapparat. Er dette en avgjørelse som gjelder for resten av din aktive karriere? Det kan jeg vel ikke svare på nå. Nå tenker jeg veldig mot det som skal skje neste år i OL, og det som ligger oppe i hodet mitt nå, det er det jeg bruker energi på. Etter det NRK erfarer, så forhandles det nå om en sponsorkontrakt mellom Petter Northug og den internasjonale matvarekjeden Coop. Avtalen kan få en varighet på mellom 4 og 10 år, avhengig av hva partene vil, og kan bli verdt opp mot 20 millioner kroner i året. 27-åringen ønsker foreløpig ikke å si noe om potensielle støttespillere, og hevder at han bryr seg lite om det økonomiske. Jeg ser ikke på det som viktig. Altså, motivasjon her er som sagt det som trigger meg for å gjøre det valget her, og så må man jo se på løsninger med større alene, som finansierer det sportslige opplegget og det støtteapparatet man skal rundt seg. Ser vi en utvikling her hvor private lag og sponsorer kan tilby noe mer, både økonomisk og på andre måter, enn det Skiforbundet kan gjøre? Nei, det tror jeg absolutt ikke, og det bekrefter også Petter her i dag, at når det gjelder støtteapparat og utviklingsarealene, så mener han fortsatt at det er landslaget som er det beste. Hva har vært det vanskeligste med å ta valget? Nei, det har vært så vanskelig. Det har vært en vurdering jeg har tatt bare, så det hadde vært vanskelig. Har du fått snakke med lagkameratene noen der? Nei,